Har du en favorittskrekkfilm? Min er Halloween, men jeg også glad i skrikfilmene. Og i bildet bak meg så kan vi se en figur som kan ha vært med å inspirere til masken i nettopp disse filmene. Nemlig Edvard Munchs Aften på Karl Johan. I Aften på Karl Johan finner vi nemlig forløperen til den maskelignende figuren Edvard Munch bruker i sitt verdensberømte maleri Skrik. Maleriet her er malt i 1892, altså året før den første versjonen av Skrik er datert. I denne perioden eksperimenterer Munch med maskelignende ansikter i flere malerier, og her ser vi at masken begynner å ta form. Vi kan se at mannen i bildet er ikke alene. Han er i en gruppe av flere maskelignende og forvridde bleke ansikter. Edvard Munch har malt gruppen tett opp i billedflaten, noe som gir en effekt at de kommer nærmest rett mot oss, og i en sånn skremmende bevegelse. Og de nærmest zombieaktige ansiktene kan tolkes som et uttrykk for fremmedgjorthet og angst, som Munch selv følte på gjennom livet sitt. Bildet kan du se i Munch-salene i kode 3.